Vi er nå kommet til 13. kapittel i Johannes evangelium, og i det ferdig jeg tåsa om ta 4 heltene av 2 kapitlene. Han 38 vers, og jeg ferdig jeg takka de første 20 versene i hessen her kapitlene, Johannes 13. Jeg hadde jeg nevnt for, Jesus hever så vi flott seg mer fra allmennare tjänst och till bästa vara samma vi lärsvännen sönnen och taimon som annars stod honom ner och tro och han. Vi läser i 12 kapitlet att han först var samman vid syskonen i Betania, Maria och Marsto och Lazarus, och att Maria hon salvade fötter Jesus här, det som vi läser i kapitlen och men resten av 2 kapitlen, 12 kapitlet, han var sin allmänna rum, som man säger. Vi tar att Jesus kom röjande in i Jerusalem, och så talar han till folket. Men som han närskast påskon, var han som sagt mest som bärshemman vid synen. Och det så jag vet av en särstakan hot, och utom nästa kapitlen som du kommer, alltså från kapitel 13 og til kapitel 16. Og skulle vi give heson her kapitlen, som 4 kapitlen, eller 5 kapitlen, en iveskrift, vi har øyne året, så skulle det være Karløyke. Han visste da av imskan hatt, her i kapitel 13, leser vi om disse hentingene, her han vasker i lærersvønnen om fötterna, här han att han hatt vi öniger sunte Karløyka, och i kapitel 14 till 16 heldur han en rättliga länka talo till lärsvänner skynar, och här han i åron sunte Karløyka, och så i kapitel 16 som en bön, och här han vi bön till färgsyn sunte lärsvänner synon Karløyka. Men lät mig nu hitta på, jag ser 20 verserna i hessen kapitlen, 13 kapitlet, så läsa första vers, där sen så lös. 4 påskahögtøyna hendi hetta. Jesus visste att tøymi hans var kommen, att han skulle færa bostur ur hessen heime til færen, og som han hei elskat sine ekno, som i heimen og våro, så elskat han tei lyka til endan. Påskahögtøyen som hei vært i hilden i mange år, og hon var jo til minne om utfrianina ur Egyptalandet. Her vi kjenner vel søvende om dette er blå var smurst av dittnar, og følte for ut ur Egyptalandet og var fria at han hatt, som er mynd av frelsene. Men her var så sørst og fer at det ble hildet for mange på hentamaten. Etter hettar, og det som vi øysen gjør, tar vi halda postur, så det ikke det vi minnast, men vi minnast Jesu deia og opprørsen. Og det var ikke blåe av dora stavnen som vi minnast, men vi minnast dyra blå Kristusar som kan rønsa øyn og kvønn fra evigere, eller fra synd, og gjøre øyn og kvønn og et evigt liv. Og her i hessen her versen leser vi så hettar at Jesus visste at tøymi hansara var kommen. Som vi menkan har nevnt før, så kunne vi nevne det øyne for at Jesus, han veit, og han visste i øysen ta alt. Han visste hva han skulle fære i jøknon. Han visste om pynina, om neina, om spotte og alt annet som skulle komme iver han, nekrar fåar tøymar at han hettar. Jesus var og allvidande, som vil sia at han hever temarhalt og øtlån. Og her stendur at han visste nu at tøymi hansara var kommen. Og aftur har vi hørt evangeliet at tøymi hansara var ikke kommen, men nu var han kommen. Og han sier det sjálfur i kapitlen framan undan, og i kapittel 12, vers 12-23, her sier Jesus det sjálfur, han sier, Jesus svarar i taimon, tøymen kommen, at menneskesåneren skal være dyrmætor. Og her det så Johannes
apostel som skriver evangeliet, som sier okkur at Jesus visste at tøymi hans var kommen. Hetta la og tøyar atlan Guds halt fra oppe av, og nu var så løtan kommen. Og her stendur så til at tøymi var kommen, at han skulle færa bostur ur heson heime til feiren. Han var kommen nyer hier, vi øynon endamale og en oppgave, og ta han ei fullførst hese oppgave, så skulle han færa heimatur til feirsøyn. Han var kommen, men åren han fær, måtte han fullføre til verset som han var kommen fyrir a gjera, og til gjørte han øysene. Og så stendur i hese versen heter underfotle at som han hei elska så inn i ekno som i heimen og våro, så elska jeg han teg lyka til endan. Her greier Johannes vi åpenbering Guds, og en særstakan hatt fra Jesus stora karløyga til menneskje. Og i her som fører noen til sine lærersvøyner, og som han sier det her, og som han hei elska syni ekno, jeg halte det så vekkost, størst er kunne være kattlaur hansara ekne. Ein og hver som hever tro av han hansara ekne. Og en vøkker malbering. Som han elskar syni ekno som i heimen våro. Han elskar et hei meant hei våro i heimen, men han elskar et hei langre og meire enn det. Og til det som verset enda vi, så elskar han hei lyka til endan. Jeg halte det ometallige verkost, skriva av Johannes, han ser etter fyrsar, karløygans apostel, ser og fer åpenbæra gosse stauran karløyga Jesus heie til hansara, til lærersvennanar og til menneske annars. Og da han skriver dette her, så elskar han til lyka til endan et sera omfattande eller størst år av du griska fromalen. Jeg liksom til at det øyder eis til oss av griskon, og det merker meiri enn best at han elskar deg til endan av tøyene. Det gjør han øysene, og det gjør han. Men dette merker meiri enn det. Dette merker at han elskar deg vi øynon fullkomnon karløyga. Han elskar deg fullkomlige. Han elskar deg vi atlar tøy styrke som han øyer. Og et ekvelige et alt omfattande ein alt omfattande karløyge. Han elskar et hei vi ein karløyga som ikkje år fire av menneskemal i rundt og vero. Og det gjørte han, og visste just ta han ringas av tøyen, og i løyvi hans var vi at koma. Han skulle færa til krossen. Myskre skulle hedla seg iver han, og i ødlundsund ønskapet. Og til å være åpenbæra okkon beina veien her langt og i nesta verset. Vi færa fra ljøse og karløyga til myrskur og futjenskap og hætur. Tøy i øren verset stendur jo tar helt og kvøllmaltøy og djevelen hei langt og skåte Judase Iskariot sine Simon inn og hjärsta at han skulle svøyja han. Her en ometaljer motsetningur. Kanskje han største som nekrandu skjøntur. Klarast av ljøs og i vers 8, svartast av myrskur og i vers 2. Det så avskiljande. Ein som hei fylst vi Jesus og i 3 år hei givet seg og i vald djevelsens. Og det var ikke hent bønt ta. Jesus hei sjálvande vite het her alla tøyina, og langt i satta kapitlet, som jeg halde av nevnt om det første, og i satta kapitlet, vi da vært jøkken til, og i vers 7, her stendur tidlig ur samanhengen, satta kapitlet og vers 7. Jesus vera i tøymon, her vi ikkje utvalgt til 12, og øyntikkara djevol. Så Judas hei spalt ved syndena, og han hei vært penigakærur, han hei lengt framan undan lagt atlaner å svøyja Jesus. Vi suttja og i heson bavun versenun øyna mynd,
av heson at velja. Anten at velja ljøse, etla myskre, Jesus, etla djevelen, evigt liv, etla evian deia. Så stendur i vers 3, og Jesus visste at fægeren hei givet honom alt i hendur, og at han var gingen ut fra gode og fær til god. Og her sykja vi aktor hese årene som standa flere fyr, og stod i første verset, og aktor her, at Jesus visste. Han visste alt. Og dette 3 verset mest som en sånn innskotten setninger i frasøktene, men dette øysene for å legge denne hver god, eller hver Jesus vær, som nå får å gjøre til som han får å gjøre. Han som nå får å vise tøymon hvert verilig tjenere sine vær, og som selv var kommet her nye til gjerrar at tjene, var han som god hei givet alt i hendur, som det sender i versen, og var gingen ut fra gode, og søyan, etter at han hei fullførst søyna tjenere gjer, kunne vi kalla det, skulle dodja og ryse opp atter, og så skulle han atter færa til god. Det er det som stender i versen, vers 3. Altså, han som heie og hever alt vald, får hesa løto vi en vanligere, dagligere gjer, er søyna tøymon kvært han var kommen til. Hette det som stender ærastane, og til dømes og i Filippebraunen, sier Paulus da såløys, og i kapittel 2, jeg kan lykke lese 3 vers her, Filippra 2, 6-8, «Tøy han var ikke god, råkne han det ikke for ran over jaunløy gods. Nei, av seg sjølvun sies han undan tøy, gjør det seg ikke tjenere, og var menneskjon lykur. Og tøy han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølvan lokt, så han var lygen til deian, ja, kross deian. Og nå får Jesus at vaska lærersvøyen og søgnen og føtterne. Og i hese her gjer som Jesus gjør det, kunne vi lære minst trutjar lærdomar bortsett ur. Jeg kan lukka nevna trutjar. Den første lærdommen hesen at Jesus sunte vi en helt vanligere dagligere gjer hvert han verilig var kommet til at seta seg lokt, at ei mykja seg, og at syna karløyga. Ta neste lærdommen hesen at han sunte monen og i middelen til som henter øynafer, av være frelstor og gjeras av godsbaden, og til daglige rønnsanina som ødlund tryggvande tørvar. Og til tria hettar at han sunte eit fyredøme til okkon at fylgja. Fyrst er det her at Jesus sunte ved en vanligere gjer hva han verilig var kommet til at seta seg lokt at ei mykja seg og at syna karløyga. La meg lese vers 4 og 5. Ta røsti han seg fra måltøyene, lei klæi syne av seg og tog lynklæi og bant opp fyrir seg. Så helte han vatn i fært og for å vaska lærersvønnen om føtterna, torska i tøyme ved lynklæien og han er bundet opp fyrir seg. Det som Jesus før i holdt vi her, var det som træler vanlige gjør det. Ånder kunne gjøre det, og gjør det også, men vanlige var det træler som ikke var å råkne for negv, og som var den lagsta staten, og som i hesson før noen gjør det her lytelsverda arbeidet, at vaska om føtterna. Men var det ikke træler til stier, så kunne ånder gjøre det vi gestersøyner. Det var så løs og i Israel, og var det framvis sånn, men ta av døven var det en venn at gjøre dette. Det var så ofte at av vaskefjell, et eller annet vatten stod ut ved dittene, og man kunne vaske seg selv om føtterna, og det var egentlig skite, eller ja, det var støvot og sandot i Israel, og folk nødt og sandaler, og da det så kom inn i hus, så var det helt vanligt at man vaskade seg om føtterna. Ekkelig vanlig gjer. Og hette så ikke vi helt fra
Første Mosebok og alla veien ut Jöknon, at det nevnt nekra fyrir, og Jöknon Bibelen, jeg kan lukka nevna anker dømer, det første som jeg skal nevna, det stendur i Første Mosebok, kapittel 18, og vers 4, jeg skal ikke komme inn på det søvna, men det en henting om Abraham, og jeg tror ikke personer som var utlagt til å være, det var enklar og god sjølver som kom av vidjan som menneske, og så tok kom altså her, som Abraham sitter, og vi kjaltitner. Jeg skal bare lese det ene verset, det stender i 1. Mosebok 18:4, at Abraham sier forskjellige vittar, og middelen annet etter, let okkom fære etter å sinter øynun sindri av vattnet, så til få vaska til noen føtrene og kvile til noen under trænen. Og anke Iva så i verda Abraham, så atle jeg vaska dem med føtrene, trygg vi er. Og jeg skal nevne en i Gamla testamentet, det stender i 4. Samuelsbok, kapittel 25, en henting, en øyelig lengre kapittel, en nok så lengre henting, men det stod det lengre tid til at David, som skulle gjøres konger i Israel, han får å be om en kvinne til kone som heter Abigail, og tjeneren kjønner fære så til henne, og så skal jeg bare lykke lese 2 vers, det 4. Samuelsbok, kapittel 25, vers 40 og 41, her det sender. Tjenere Davids kom til Abigail av Karmel, og tar bør fram øren til søgne, og sier at David har sendt dere til tøyen å bygge om til. Stender vers 41, ta røstestånd, bøkte seg vi anløyten til gjerrer, og sier, her tjenas og kvinna tøyen, til røyer å være trælkvinna tøyen, og vaska tjeneren herramons om føtterne. Så hon setter seg ekvela lågt, kan man säga, og her skjøtter jeg av akter hender her så vanlige gjerna som ble gjørt. Og i Nye testamentet leser vi et øyne om det her, med anna og i Lukas kapittel 6, her Jesus inne til en, han vidger inne til en farsiere, og her kommer så en sindafull kvinna inn, som det sender, og for å vaske Jesus om føtterne, og så stender og Søymen, han Søymen som farsieren, og han motmalte i sånn her, det som kvinnan gjør det, og spurte hvor Jesus lette henne gjøre det, en sindafull kvinna. Og tar det Jesus værer så løs, og i Lukas 6:44, så vendte han seg mot kvinnene, og sier vi Søymen, sørst du disse kvinna, jeg kom innkjøtt her, tok oss meg ikke vatten til føttermøyner, men hun vakte føttermøyner, vi tar en søgnen, og torska i tar vi har søgnen. Og jeg kan lykke nevne et sted til i brøvnen, tja Paulus. Han skriver om ånker, jeg skal slett ikke komme inn på hva det han tåser om, men bare lykke for jeg viser og heter, det stender om ånker i 4. Timotheus brev, kapittel 5, og vers 20, om kvinner som hever vittnesbord, altså 4. Timotheus 5:20, hever vittnesbord om gauversk, hever foster oppbøten, vist gesta bluskap, vaska høyløven om føtterne, hjalt neistøtten, lagt seg etter øtlån gauven verste. Så nå må ikke vi ha sånt, vi så ikke hadde det ekle vanlige gjer, og tar vi så leser det her som stender i vers 4 og 5, så kunne vi da undrast iver hvordan nok røyneler Johannes vær til han skriver i dette evangeliet. Vi vil også om det her, som vi er inne på, at det lengt 18 år, kanskje en 30 år 18 år, eller mer, eller faktisk det kanskje en halv trus år så gjerne, at dette hendte, at Johannes skriver evangeliet, og i hesten på versene som jeg leser, her kunne vi søtja skje sånne detaljer, sånne småloter som Johannes nevner, og jeg halte det avhverst. Jeg kan lukke nevne dette her. Han sier om Jesus, ta røst til han seg fra måltøyene, lei klæje så inn i avser, tåk løgnklæje, bant og fyrse, så helte han vakten ui, fært, og for å vaska lærersvønnen om føtterne, og torska i tøyma vid løgnklæjen, og han bundet og fyrse. Så han var ekkelig noe grønliggjør. Eller alt som øysene kan undra
hvor det ikke var omvendt henda dagen, lærersvennerne, eller onker av tøymen, som var her, eller onker lærersvenner, ikke heldur fann på å vaska Jesus om føtterne, som tar rakna som løyere, sånn, og lærere og herre. Men det ser ikke ut til at jeg kom til dem til hoks. Tverstur møte ser ut til at det var ekvelige skjoldsøkner og skjoldopptekner, og hadde framvis negv at lære. Hentan her samme hendingen stender i Lukas evangelium kapitel 22, og her stender i vers 24, og det altså samme hending, det var samme her, og her sier Lukas i 22-24, «Øysene var treta mittlen torra hvor torra skulle være rokna og støstor». Så torra også har snakket om det her, og tog sa sjåan det øysene Jesus at neiut var at djeva tøymon en lærdom, henda dagen, og han sunte tøymon hva han var kommet til at ei mykja seg, at tjena og at teka til laksta plåse som han kjøtt skulle færa til. Så skal jeg lesa vers 6-11, her Jesus sunte ta nasta lærdommen hendan her, monen mittlen til som henter øynafer av vera frelstor, og gjøre seg godspaten, og ta daglige røntsanene som øtlån tryggvande tørvar. Og ta sendes så løs, han kom til sin Peter, han sier vi han, Herre vaskar to mer om føtterne, Jesus være i honom, det som gjere skiler du ikke nu, men to først skilja til 17. Peter sier vi han, aldri og i atler æver skal du vaska mer om føtterne. Jesus være i honom, vaskje et her ikke, hev du ikke lot sammen vi mer. Ta sier som Peter vi han, Herre, ikke best om føtterne, men om hendurene og høtte vi. Jesus være i honom, tanne beaver honom nøydes best av vaska seg om føtterne, til han røyner atler som han og tid røyner, tau ikke atler. Til han visste hvor han var, som svøyde han skulde. Tui sier han, tid og ikke røyner atler. Ja, så det som Peter, han var menkande løykon, og han var en person som ofta tog året, og til lykka som nå vaknar han, Jesus vaskas honom om føtterne, han omdreist ometalligt, og helst øysene han, og var han ikke så spilsen, kanskje klakkor eller låter, og kanskje forskamma over det her som hendte. Og sjølvande skilte han det ikke, og det øysene det som Jesus sier vi han, da Jesus sier, det som gjør skiler du ikke nå, men du først skilja til 17. I vers 6. Jesus viser her at en andalig læra i hesen som han gjør. Han vaskar i føttertøyra for å vise tøymen av en andalige røntsan. Peter sa hva Jesus gjør det, hesa vanlige gjør å vaska føtter, og sjålande skilte han til, men han skilte ikke den andalige tøytningen. Men han skulle ettersøgjende skilja til. Og tog sier Peter i hese føren og vi Jesus, og i vers 8, aldri og i atler æver skal du vaska mer føtterne. Jesus sværa i honom, vaskje et her ikke, hev du ikke lot sammen vi mer. Peter møtmalte opp på det herreste, men Jesus gjør et svær som hever en alvarsaman andalian tøytning, og det som han sier ved Peter merker, leter du meg ikke rønsa til daglige, og som han sier da, hever du ikke lot sammen vi mer, som hever du ikke rett og tatt andalit samfella vi med. Og så får Peter purast i hina grøvene og sier vi Jesus i vers 9, Herre, ikke best om føtterne, men om hendene og høtte vi. Svære som Jesus gjør av ometelig stående tøtninge, som vi gjør vel og å legge okkon og gjema. Det innehelder tvoir tøyande andalige sannleikar. Jesus svære i honom,
Tann og beaver hon nøydes best av vaska seg om føtterna, då han røynor, atler som han og tid røyner, tå ikkje atler. Mynten hentan at, og ta du beaver, som man sier det her, og så først til gongo, så det føtterna som vera skittner. Øynun tørvar ikkje vera beaver aktor, men føtterna må vaskast kvøntea. Ja, fløyre for dagen, og minst vi tåsa om støvene, og i Israel ta av døven. Jeg vera beaver talar, og i antaljon høpi om jeg vera rønnsaur fra sindsøyne, og vera frelstor, føtter av nudjon, som Jesus eisen talar i Nikodemus om. Rønnsanen fra synd og døme gjøgnom blå Kristusar henter best øynafer. Jeg vera vaskaver om føtterna talar om ta daglio rønnsanena, som øynon og kvarjon tryggvande tørvar, for å kunne være en sannur lærersvøyner herrans, og heva til fullkomna samfela i vi han. Til at liva og i avbrottnon samfela vi frelsaran, og at leta seg rønnsa og i årenon, og i bønene og samfelanon at han hatt vi okkar frelsara. Men så legger Jesus at treat og i hesson versenon, og tid røyner, tå ikkje atler. Og vi tog sier Jesus at tar atler våre endur føtter utan tann øyne, og det var Judas Iskariot. Og tog legger Johannes at treat vers 11, tog han visste hvor han var som svitje han skulde. Tog sier han, tid ikkje røyner atler. 3 i hesson kapitlen stendte hese i årene Jesus visste i vers 11. Og så gjerne den 3 lærdomeren som vi får på sjurhesen her, hver Jesus sunte et 4-døme okkon fyltja. Jeg skal lese fra vers 12 til 16. Ta han nu hei vaska taimon føtterna, lette seg klæene og sette seg atlebors, sier han vittar, skilja tid hva jeg har gjørst vittikon, til kalla meg mostare og herra, og tid til sier sagt, tog jeg til. Hevi nu herren og mostaren, vaska tikkon føtterna, og øysne tid av vaska hver øren og føtterna. Tog jeg har givet deg 4-døme, så tid skulle gjøre som jeg har gjørst vi tikkon. Sannelig sier tikkon, tjenaren ikkje større enn herjansara, og heldur ein som sender større enn han, og i sendi han. Ta i tid vita hettar, sæler og tid tid gjera te. Jesus byr tar skilja, det som han sier, eller det som han gjør, men han bojar ikkje svære noen, kanskje tog der helst ikkje skilt og nekka som helst av tog som han har gjørst, men tar koma og skilja det. Og nå lærer han tar på en veien denne 3 lærdommen som vi tar dagliga antalliga liv a gjera. Som han sier, han har givet dem 4-døme til a fyltja. Heter ikke vi rønt likamliga a vaska føtterna tjokkvaren øron, men en antallig lærdommer om at ei mykja seg for hver øron. Hesen lærdommer som begge Jesus lærte, og som under øysen leser ærasen i Nya testamentet. Så tekka døme vi Jesus. Han sier såleis i Matteus 23, vers 11-12. Jeg skal lese bare 2 vers her, 11-12, ja. Hin største av tikkon skal være tjenare tikkara, tann og setur seg sjølvan høgt skal tann og setur seg sjølvan høgt skal være setter lågt, og tann og setur seg sjølvan lågt skal være setter høgt. Og jeg leser Filippebrevn kapittel 2 og Janne. Jeg skal lese et annet vers nå, til det 3 verset. Her han tidligere lykkes som på sammenhengen med det stendes håløys. Jeg vet ikke skulle gjøre av strushove, eller troen etter tomar i æro, men i ei mjuk løyka rokna hverst anna hagri enn til kun sjálv. Det var 3 vers i ørne kapitlet. Og i ei mjuk løyka rokna hverst anna hagri enn til kun sjálv.
Og til verset stender røynt å være bant åren til som Paulus så sier i 5. verset og i Filippbrevet 2, her han sier, «Samma sinnale være i tykkon som være i Kristi Jesus». Og så gjerne var det her som vi langt har nevnt, at vers 6-6, framvis i Filippbrevet 2, «Ta han var en så god, råkning han da ikke for ran av være jaunløyge Guds, nøy av seg sjølvun, sies han undan tog gjør det seg en så tjenere og være menneskjon lykker. Og så det her i Johannes 13 at han sier hettar i vers 16, «Ta ut til vite hettar, sæler er tid til gjøre til». Legg til merker at her som versen stender om at vita og at gjøre. At vita sannleikene at vita sannleikene at være eimjoker, søkjen og at tjena åkt. Anna at gjøre ettertøy. Og Jesus lærer oss her at det ikke noe mye at vita. Vi må også gjøre eller handla ettertøy som han sier. Og tar vi gjøre det, så være vi sæl. Det merker at ta kjenner vi sælene, gledene og nøktanene av at være tjenere herrens. Jakob, apostel, sier det såleis i Sønnen brevet, kapitel 8, vers 22, «Men være gjerere årsens, og ikke berst høyrere tess. Vi tog døra dit til kun sjølver.» Så atter til Johannes 13, vers 18, «Jeg tale ikke om til kun atler. Jeg vet hver jeg har utvalgt. Men skriften måtte genge ut. Han og i etter breie vimmer hever litt helsøyn møte mer.» Jesus visste og veit framvegis hver våre og sanner lærersveinar og hver ikke. Bant fra man undan hei han tås om her å være tjenere hansara, og han kunne ikke senda ausannar lærersveinar ut i heimen at tjene seg og prate hitt sanna evangeliet. Og i hesum føren var det øyn som var ausannar lærersveinar og tog ikke utvaldur, og det var Judas. Og så gjever han i hesum versen så endurgjever han i hesum versen et vers ur Gamla testamentet, og han sier at skriften måtte genge ut. Og det verset stender i Salme 41 og vers 20. Her det stender, «Ja, om det så viner min som løyd av, han åt breimut, så hever han litt helen om møte mer.» Hette det profeter om Judas som gikk ut hendet dagen. Og hette her litt helsøyn i møte i øynene en malbering om å svitja øyn. Vers 19. Fra hese stund sier til kontea, og det henter 4 av tid, ta i det hever hent, skulle trykva at det i. Det som Jesus sier i hese versen skal utan Iva skilja såleis, at han vil det grøye fra om Judas, og det hente. Han sier jo, fra hese stund sier til kontea, og det i samband med det som stender framfor, altså om Judas. Og han vil det grøye fra hesen her, og det hente, fyrir at tar ikke skulle gjerast ørskimmeleier, tar så hettar av Judas så dyggelige sveik Jesus, og gav han opp til hervalde. Og tar kanskje så for at Iva stod tar i slukt utrolig kunne hente at en lærersvøyner så la i sveik Jesus om Jesus verilig har vært han sier seg at være. Vi vet til at det røynt å være til vi kommer langt, så vet vi jo til at alle lærersvøyner sviker Jesus, men ikke å hente hatt. Tar sviker han på tammaten, eller at han hatt, at tar rømte fra noen, og tog løtene til han være kross noen, men ikke heter som han gjør det, Judas, at han sviker han og hente hatt. Tog sier han, det er 4 døgn, fra man undan, og visste så start en øyne for
det som stendur flere fer i hesen kapitlen, at han visste alt. Han var allvitande. Og tog sier han, fyra tid, ta i det hever hent, skulle trykva, at det Av fromalen stendur, skulle trykva, at Hetta som vi flere ferer, hava seg i evangelion, ta goddomliga, god, som vær, som og som verur, og som hin, evige og allmåttoe. Så skal jeg lese at det sørste verset i det, vers 20. Herta sendur, sanneliga sier tikkun, tann som tekur imot i hånden og i sende, tann som tekur imot i hånden og i sende, tekur imot mer. Og tann som tekur imot mer, tekur imot i hånden og i sende meg. Jeg kan lese ena fra 3. Sanneliga sier tikkun, tann som tekur imot hånden og i sende, tekur imot mer, og tann som tekur imot mer, tekur imot i hånden og i sende meg. Hva det Jesus sier? Hetta var sagt og i tog sambandet at Judas for å svitja han, og vant det var fyri at hinner kanska for å mista møte av tog. Tog vilde Jesus hesa løtna setta mot og sina lærersvenner, etja tøymon, og oppmuntra tøyr. Og sier fyrstvitter, tann som tekur imot i hånden og i sende tekur imot mer. Vi som viser han at han hei og hitjo er senda tøyr ut i heimen av pratika. Og det var eisen det som han sier vittor da han var risen opp. Han sier det såleis i næstørste kapitlen, Johannes, at når han var risen opp, og Johannes 20, vers 21, Jesus sier til aktivittar, frigjør være vitikkun, som feiren hever sendt med, sendt i etikkun. Og i åren her, og i hessen 20. versen, tann som teker imot i hånden, og i sendte teker imot mer, ligger, at tann og teker imot i båskapen om Jesus, eller om meg, sier han, som lærersveinene og i hessen føren skulle bæra, og annars öll som ettersujane hava båre båskapen om han, ja, han teker og imot Jesus. Og så legger Jesus at treat, og tann som teker imot mer, teker imot hånden og i sende med. Jesus viser så grøtt og tydelig og i hessen versen hvordan høgt kattelig tja mennesken som vilja være båbærer hansara. De være ombudsmenn Guds avgjør, som Jesus hei vært til, men han var avgjørende, så gjørtes de som tro av han, etter at han var færen akter til himmels, ombudsmenn hansara avgjørende, som løya mennesker utgjøkne Jesus Kristus til god. Og er det endt i det, så vil jeg si at dette bådskapen til tøyen, og i det, han som teker imot bådskapen om Jesus, verer ombuds med hansara og gjør. Kom tøy til hansara og i det, ver frelstor, og ver ombuds med Kristus her og gjør. Vi skulle enda vi bøn. Gå feir, vi takkar deg for at du komst nyer til gjerrar, og tjekkst du tjekkn heimen, vurste karløyga, bei vi gjerron, og vi åron, og vi firedøme. Vi prøys og takkar deg feir at du erst en underfull frelsare, og at vi kunne komme til tøyen og være frelst, og gjøre oss ombudsmenn tøyner. Hjelp oss til å være til å rette nått. Vi legger oss tøyner hentor, og ber deg om å sikne en stekan som se og hørst i det. Og takka til i Jesu navn. Amen. Ja, så fer jeg at Reina Sintjen sang atter i det. Og vi tar fer jeg Sintjen en sang vi 4 versjon. Og han byrja så løys, lovsongur mun erst tu, Herre mun god, og ever ønsker nu, tu erst mun god. Hva synes jeg hentas sannsyn?
Lovsånger mun du, Herre mun Gud, ui evir eins og nu, du erst mun Gud. Kjelta av karløyge, klettur av trofeste, erst du hin signaje, Herre mun Gud. O sattur erst du nu, Herre mun Gud, og kvært den forar mer, du erst mun Gud. Stormuren stilte av, slagjordist vittla hav, vi olpene tog av, Herre mun Gud. Fyr oi kjente det, Herre mun Gud, tau tu utvalde me, Herre mun Gud. Jesus a krossen vann me fra deianon, frelste vi blåen Herre mun Gud. Nu ui ödloma, Herre mun Gud, best tuina nøye sjå, Herre mun Gud. Kjøtt endar tuin her, sal mun heim til tuin fyr, her hennar heimsta